Hei, velkommen til Åpen dag-webinar. Jeg heter Svein Hedland, og jeg er studieleder for barnehagelærerutdanningene ved UiA. Og jeg heter Karin Lilletun Langland, og jeg er praksisleder i barnehagelærerutdanninga ved UiA. I dette webinaret, i denne sendinga, vil vi at du skal bli bedre kjent med barnehagelærerutdanninga. Vi kommer til å gi litt praktisk informasjon, og forhåpentligvis kommer til å inspirere deg til å søke. Vi skulle gjerne hatt med både barnehagelærersenter og barnehagelærere her i dag. For ingen er bedre enn ditt til å fortelle om livet som venter deg som en barnehagelærerstudent, eller til den fantastiske arbeidshverdagen du vil få i en barnehage. Men på grunn av covid kunne vi ikke samle for mange her i studio. Vi har i stedet spurt om de kan spille inn noen filmer som vi skal vise nå her i dag. Hvis du følger dette live, kan du stille spørsmål i kommentarfeltet. Der sitter studieveiledere klare til å svare. Hvis du ser de opptak i etterkant, kan du gå inn på studiesidene, finne informasjon og ta kontakt med oss som jobber ved utdanninga. Og dette webinaret er det første i en rekke av tre webinarer. Først så skal vi snakke litt om barnehagelærerutdanninga. Så blir det et webinar om grunnskolelærerutdanninga. Og til slutt et webinar om lektor- og 8-13-utdanning. For å gi dere et innblikk i hva barnehagelæreryrket innebærer, så har vi bedt tre erfarne barnehagelærere fortelle om hva jobben innebærer, og hva det er som gjør den meningsfull. Vi gir derfor først ordet til Eirik, Nina og Stine. Nina heter jeg, jobber som barnehagelærer i Snøvira barnehage. Hei, jeg heter Eirik Lendrange, jeg jobber som pedagogisk leder i næringsverkstedet Maritnatten Solkallen. Jeg jobber på en utavdeling som heter Skautråland. Her er vi hele dagen, koser oss ute. Vi leker, vi leser bøker, vi går på turer, vi lager mat. Og vi har to kjærer som bor her oppe, de heter Sniken og Snoken, og de ser jo barna overalt. Så det er jo litt gøy. Jobber mye med prosjekt og rett og slett undrer oss over tusen ting hver dag. Å være barnehagelærer, det synes jeg er helt fantastisk. Tenk deg at man får den beste velkomsten hver eneste dag, og gjennom hele dagen så har man helt fantastiske lekekamerater. Som barnehagelærer så lærer jeg noe nytt hver eneste dag. Det er viktig å skape gode rammer og passe på at alle barna har noen å være sammen med. I tillegg så kan vi være praksislærere for barnehagelærerstudenter, og den jobben, den synes jeg er kjempegivende. Jeg har hovedansvar for at et godt psykosocialt miljø på avdelingen, der alle barn føler seg inkludert, de føler seg verdsatt, og der de har gode relasjoner både til hverandre og til de voksne. Videre så har jeg også ansvaret for at vi har et godt pedagogisk tilbud til barna. Jeg har også hovedansvaret for foreldresamarbeidet, både det generelle, men også spesielt der det er barn som har for en kortere eller lengre periode behov for litt tettere oppfølging og en litt tettere foreldresamarbeid. Og til sist så har jeg også et visst personalansvar for de medarbeiderne jeg har på avdelingen min. Mine ansvarsområder er jo først og fremst å være med barna og sørge for at alle barna har det bra. At de har det trygt og godt her, og at de utvikler seg, og at de får vært den de er. Så har jeg jo ansvar for at lover og regler blir fulgt, og jeg har egentlig ansvar for veldig mange ting. Som barnehagelærer så har jeg ansvar for selve driften av avdelingen. Og det er som ansvar for å legge gode planer, og jeg tenker det er viktig at vi er både tydelige og varme. I samarbeid med hjemmet så skal vi legge til rette for hvert barns beste. I tillegg så får vi samarbeide med andre instanser, som for eksempel PPT, barnevern eller andre spesialpedagoger. Og vi får delta i mange faglige møter og etiske diskusjoner. Som barnehagelærer så skal jeg
motivere og veilede og inspirere de andre ansatte i kompetansehevinga. Ja, vi har et stort ansvar, men det er jammen meg givende. Det er at jeg kommer på jobb, blir møtt av Skautroll som sier «Hei Nina!» og gir meg en klem og synes det er godt å se meg. Og at jeg faktisk kan gjøre en stor forskjell for veldig mange barn. Og selvfølgelig også, du må oppe ha samling. Og selvfølgelig også en fantastisk gjeng med kollegaer som rett og slett er verdens beste. Det som virkelig gjør jobben meningsfull, det er når man møter enkelte barn som bærer med seg tung ballast. Det kan være barn som er utsatt for forskjellige typer overgrep, har opplevd omsorgssvikt, foreldre som ruser seg kanskje. Og der man som voksen virkelig kan få lov til å utgjøre en forskjell i deres liv som de kanskje kan ta med seg videre i livet sitt. Det tror jeg må være at vi kan være med og utgjøre en forskjell for hvert enkelt barn, sånn at de kan bli den beste utgaven av seg selv. Vi kan på en måte være med å gi dem den gode starten på barndommen. I tillegg så synes jeg det er veldig givende når foreldrene er trygge og fornøyde, for det påvirker jo barna. Det er også veldig inspirerende når vi som ansatte utvikler oss, og vi jobber så godt sammen som et team. Vi får ting til sammen. Men kanskje det som jeg synes er aller viktigst, det er når vi hver dag opplever barn og voksne i samspill, som koser seg i øyeblikket og uttrykker glede gjennom latter og god lek. Det er veldig meningsfullt. Ønsker du verdens viktigste jobb, hvor du er med på å forme fremtidens generasjoner, da burde du bli barnehagelærer. Ja, her fikk vi virkelig se hvor mangfoldig barnehagelærerrollen er. Flere trakk fram lederrollen de har som pedagogisk leder i barnehage. Og den innebærer ledelse av barn, ledelse av personal på avdelingen og ledelse av det faglige arbeidet på si avdeling. En har også ansvar for samarbeid med foreldre, slik at både foreldre og barn blir trygge i barnehagen. Og for å kunne bli en god leder i barnehage, så trenger en kunnskap om barn i barnehagealder, og hvordan en kan utvikle gode barnehager på barns premisse. En må rett og slett bli en spesialist på barn og på barnehage. Mm. Som Eirik trakk fram i filmen, så er dagen som en barnehagelærer utrolig variert. Du blir jo en av de viktigste personene i et barns liv. Helt fra du tar dem imot om morgenen, til du leder samlingsstunden, til du er med i tur i skog og mark, til du møter foreldre på ettermiddagen. Mange barnehagelærere liker den friheten de har til å tilrettelegge arbeidsdagen og aktiviteter slik at de best kan se utviklingen hos hvert barn. Jeg vil bare si det viktigste en barnehagelærer gjør, det er å skape gode relasjoner i barnehagen. Det handler om å skape en barnehage hver dag som ivaretar barnas behov for omsorg og lek, fremme læring og danning, og gi barna mulighet for medvirkning. Barnehagelærer er den yrkesgruppa som utdannes spesielt til å sørge for at barna får et godt barnehagetilbud. Som barnehagelærer vil dere også samarbeide med en rekke andre yrker, som for eksempel PP-tjenesten. De har ansvar for at barn med behov for særskilt tilrettelegging får et inkluderende, likeverdig og tilpasset pedagogisk tilbud. Men det kan også i noen tilfeller dreie seg om samarbeid med barnevernstjenesten, eller for eksempel i forbindelse med SFO, når det gjelder overgang til skolen. Og gjennom den jobben så får en mulighet til å utgjøre en forskjell for barn. Tenk hvor mange dager av barndommen til barna i dag som er tilbringes i barnehagen. Og det vi gjør som barnehagelærere bidrar til å gi en god barndom og et grunnlag som kan bære dem inn i fremtiden. Og for å kunne gjøre denne jobben på en god måte, så trengs det mye kunnskap som en tilegner seg nettopp gjennom en barnehagelærerutdanning. Barnehageloven sier at en må ha en profesjonsutdanning som barnehagelærer for å kvalifisere seg til jobb som barnehagelærer og pedagogisk leder i barnehagen. Og den kan du få her med UiA. Og vi skal nå høre hva tre av våre studenter sier om barnehagelærerstudiet her med UiA.
og vi gir ordet til Kristine, Tonje og Amalie. Hei, jeg heter Amalie, og jeg studerer til å bli barnehagelærer i Grimstad på førsteåret. Hei, mitt navn er Kristine, jeg er 26 år og studerer barnehagelærer. Hei, jeg heter Tonje Trana, er 25 år og kommer fra Trondheim. Jeg hadde en sommerjobb med mennesker, og jeg bare elsket det. Det var så meningsfylt. Så jeg gikk inn på UiA og leste litt på hva barnehagelærerstudiet var for noe. Og så snakket jeg litt med kjæresten min og familie. Så tenkte jeg bare, jeg må bare ta en sjanse og hoppe i det. Det var jo veldig spennende, så jeg visste jo ikke hva jeg gikk til, for jeg har aldri gått eller vært i barnehagen før. Så det var spennende, men det gikk kjempefint, og det har vært så gøy, og det føles veldig riktig. Grunnen til at jeg valgte barnehagelærerutdanningen er fordi at jeg tidligere har jobbet med barn og synes det har vært veldig interessant, og hadde lyst til å lære mer om barns utvikling og ledelse i barnehagen. Og det er først og fremst fordi jeg har veldig lyst til å jobbe med barn, og så synes jeg det er veldig gøy å vite så mye som mulig om barn. Så derfor å kunne jobbe i barnehage og vite mye om barn, så følte jeg barnehagelærerutdanningen ble det naturlige valget. Og nå har jeg gått der siden august, og jeg angrer ikke det hele tatt. Det er et utrolig spennende studie. Vi lærer med barna om barnas utvikling, barnas oppvekstmiljø og hvordan synet på barn har endret seg opp gjennom tida. Vi lærer også om lek og læring for barn, og hvordan vi kan bli gode ledere ut i barnehagen. Jeg lærer om barns utvikling og hvordan jeg kan være med og støtte barna på best mulig måte. Jeg lærer om det å være en god leder for både barn og voksne. Jeg lærer masse spennende om det å være ute i naturen og hvordan barna utvikler seg i forhold til bevegelse. Jeg lærer om religion og livssyn. Jeg lærer om barnebøker og digitale medier. Jeg får være kreativ og lære om forming, musikk og drama. Jeg har altså lært så mye som jeg vet at jeg kommer til å få bruk for i barnehagen, og det er veldig gøy. Og så kan jeg jo si at jeg har lært veldig mye om meg selv og hvem jeg er. Først og fremst så lirer jeg jo klassemiljøet, og det tenker jeg er veldig viktig under utdanningen, og trives. Og så ser jeg jo at det vi lærer, det kommer jeg til å få bruk for. Når jeg er ferdig utdannet, det er veldig relevant. Vi har masse praksis. Lærerne er kjempeflinke til å gi oss eksempler, så jeg ser hver dag at jo mer jeg lærer, jo bedre barnehagelærer kan jeg bli den dagen jeg er ferdig utdannet og skal ut i jobb. Personlig så liker jeg tema som omhandler barnas språkutvikling og ledelse i barnehagen. Og så liker jeg veldig godt praksisperiodene hvor vi da får prøvd ut den teorien vi har lært. Jeg synes det er veldig fint. Jeg har bare gode erfaringer. Det er først og fremst en utrolig fin klasse jeg har kommet i. Og det virker som det er det, år etter år. Det er aldri noe problem. Det er bare å spørre klassen. Vi finner en løsning. Vi er inkluderende og snille med hverandre. Lærerne, de er kjempegreie. De vil vårt beste, og det ser man så lett. Så alt i alt synes jeg det er et kjempefint miljø. Og jeg er så glad for at jeg valgte Grimstad til å studere. Det er et veldig sosialt studentmiljø. Det er så mange bra og gøye folk som virkelig har et hjerte for barna. Og noe av det som jeg synes er veldig interessant, som jeg har lagt merke til når jeg har blitt kjent med de ulike studentene, er at vi er så utrolig forskjellige.
Det er noe av det jeg liker best med studier, at det finnes liksom ikke en type mennesker som passer som barnehagelærer. Du kan være akkurat den du er og passe kjempebra som barnehagelærer. Jeg opplever studentmiljøet som veldig inkluderende og sosialt. Vi får utfordret oss faglig, vi danner veldig gode vennskap, og vi er sosiale både på skolen og på fritida. Bachelor i barnehagelærerutdanning er en treårig utdanning som kvalifiserer deg til å bli barnehagelærer. Ved UiA har vi ca. 200 studieplasser, og vi har utdanning både i Kristiansand og i Grimstad. Som barnehagelærer skaper du en trygg hverdag gjennom lek, læring og omsorg, og utdanningen skal gjøre deg klar for denne oppgaven. Barnehagelærerutdanning er en tverrfaglig utdanning med ulike kunnskapsområder. Denne kunnskapsbasen er hentet fra etablerte akademiske fag, men i stedet for å få en rekke små fag, vil du som barnehagelærerstudent få profesjonsrettede emner med fokus på pedagogisk, faglig og didaktisk kunnskap, tilpasset barnehagens fagområder. Jeg vil også si at vi må ikke glemme breddevalgene. I femte semester velger du en fordypning. Dette gir deg mulighet til å spesialisere deg. Dette er det valg som er med på å forme hva slags barnehagelærer du blir. Kanskje er du opptatt av småbarnspedagogikk? Kanskje er det drama eller forming eller musikk som interesserer deg mest? Vi har en rekke valg du kan ta. Og på tampen vil jeg også si at det er mulig å dra et semester på utveksling. Hvert år sender vi for eksempel blusstudenter til Australia. Tar du en bachelor i barnehageutdanning, vil du også være kvalifisert til master i barnehagekunnskap. Vi lever i et samfunn som utvikler seg utrolig fort nå, og det gjør det også i barnehagen. Så hvis du vil være med på å heve den faglige kvaliteten i barnehage gjennom kunnskap, forskning og utvikling, er master i barnehagekunnskap noe for deg. Og hvis du ikke hørte i filmen, så var det flere av studentene som trakk fram betydningen av praksis. Og barnehagelærerstudiet inneholder 100 dager praksis, som er fordelt på alle de 3 årene som studiet varer. Når studentene er i praksis, så er de ute i barnehagen og får øve seg på alt det de lærer på skolen, og de får en erfaren praksislærer, som veileder de, sånn at de lærer så mye som mulig. Vi har et tett og godt samarbeid med våre partnerbarnehager i regionen, og sammen så videreutvikler vi hele tiden barnehagelærerutdanningen videre. For det er nettopp den kombinasjonen av kunnskapstilegning på campus og erfaringer i praksis som gjør dette til en så god profesjonsutdanning. Mm. Og en god utdanning, det henger sammen med godt studentmiljø. Mm. Og vi har et godt studentmiljø på barnehagelærerutdanningen. Vi skårer høyt på tilbakemeldinger fra studenter, både gjennom det faglige og det sosiale. Vi lærer bedre i fellesskap, og derfor har vi på utdanninger et sterkt fokus på læringsmiljø. I det første året er det flere studieturer der du får god anledning til å bli kjent med medstudenter. Og det å være godt kjent, det er viktig når vi skal lære. Jeg vil også nevne at vi har en flott linjeforening, Libericus. De er med på å arrangere både faglige og sosiale aktiviteter for blusstudenter. Men husk her at det vil ikke bare bli BLU-studenter, det vil også bli UiA-studenter. Og det er nå over 12 000 studenter ved UiA. Det er mye gøy å finne på, det er masse flotte folk å bli kjent med, og det er en viktig del av det å være student. Yes. En annen viktig ting er jo digitale verktøy. Det er viktig for dere som studenter, og det er også et verktøy dere vil bruke som barnehagelærere. Derfor er dette begrepet profesjonsfaglig digital kompetanse sentralt i den tiden vi lever i. På campus har vi et spesialrom med det nyeste i den digitale verktøy som brukes i skole og barnehagen. Vi vil nå vise en kort film som gir litt mer informasjon om undervisningsverkstedet. Hei Trine og Silje. Hei! Hva holder dere på med her for nå? Her holder vi på å lage et eventyr ved hjelp av disse bibotsene. Og det vi gjør da, er at vi ved hjelp av enkel programmering og enkelt kodespråk trykker disse byene gjennom en del av vårt eventyr. Så kult! Hva kan dette bidra med? Som Trine allerede nevnte, så er jo BeBots en god mulighet for å lære barna enkelt kodespråk. I tillegg til sånn som her, da, hvor vi har holdt på med eventyr, hvor BeBots skal kjøre veien som eventyret tar, så får de jo mulighet til å
på en måte leve seg litt mer inn i eventyret, ved at de får være med på de ulike deler og elementer i eventyret. I tillegg til at det gir dem en mulighet til å utforske og lære å leke seg gjennom eventyret for å lære seg ting bedre, da. Så bra, dette høres jo veldig spennende ut. Hei, Susanne. Hei. Nå har jeg vært og sett litt på BeBots, men hva er det dere holder på med for noe her? Du, nå har vi lagt ned en av de store interaktive skjermene våre, sånn at den egentlig nå fungerer som en kjempestor iPad. Så nå driver vi og spiller et spill hvor vi sorterer fotballer og håndballer inn i ulike mål. Hvordan ser du for deg en sånn en interaktiv skjerm kan brukes i barnehagen? Det som er bra med en sånn skjerm er at man kan dra og kjenne og ta på og spille ulike spill, blant annet Memory, som vi har, hvor de kan høre ulike lyder. Som er med på å fremme samarbeid. Akkurat her må man jo samarbeide for å klare å få alle ballene inn i mål. Og det bidrar jo til lek og kreativitet og en litt mer annerledes leking, da. Nei, tennisball. Jeg vant. Nå vant jeg faktisk. Hvis du nå har spørsmål, så kan du henvende deg til vår unibuddy Tonje, vår student som er på chat. Og så til slutt vil jeg oppfordre deg til å søke på verdens viktigste jobb, der du kan bidra til at barn får gode barnehagedager og en god barndom, og som kan danne grunnlaget for at de kan få gode liv. Husk, søk innen 15. april. Velkommen til barnehagelærerutdanningen ved UiA.